Det er jo et privilegium å få lov til å fiske på plattform, for dette her rett og slett oljeeventyr som ble fiskeeventyr. Det er store åpne områder her ute, så står plattformene som kunstige rev, og fiskene samler seg i området. Så det blir mye fisk. Det er mye mer fisk rundt plattformen enn det er noen andre steder her ute. Jeg har fått på dagens største fisk. Dette her det er rett og slett stort. Nå sliter jeg litt her. Sist du var her så fikk vi en uer som var så stor at hadde den vært tatt 4 år før så hadde det vært verdensrekord. Den var på 9,5 kilo. Men dette her tror jeg er lange. Ja, vi er berget! Dette her moro altså. Dette her storfisk. Det dreier seg om storfisk! Vi har nok fått de enda større tidligere. Vi har vært med og tatt de på 25 kilo, men det en pen fisk. Sånn. Han knytt fast. Har du sett gutt som har surret seg fast? Jeg har ikke sett verre. Han har rett og slett gjort en kjempejobb med å knyte seg fast på lina. Vi har tatt de større her ute, så nå begynner vi med stor fisk, og så øker vi på. Yes! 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 Ah!